Lager control. So, nun wir schon alle Repo war kostnader av Lager war EOQ, wo dann minimere total kostnad va ar vecti i l'edetid, va mener un bestilling.model, va un sicat lager, ou pour chute un vi barrochic lit en petite base de lager model. Ok? Mais nos problèmes ar movi bruxa metit pour ver producteur. Ok, so vis cachot, vous d'un fungere lager control. So, DRL des victimes oubli posted. Au chèque, va physique, vi canal problème, data système fungere que sobra, vi canal mangue grune ou a file et data. So, vi mot comme avotil va finesse factisque pour la gare. Ok? So, de va ar pour data system ou va ar i practice mou va gans kolik. Pour un perfect verden, de bir akurat samme. Men i praxis de ar ik. Men vi mou uanses tout le pot. Fodi du ar tout kostnad som skal cher, du skal eke lager niveau, fodi du skal a eke si, din situat lager, pour pas se pour at du canicus tout le pot data system au du scala LR du scala extract kusnade faut dire du ar du trou de du ar utsir pour hulle men du arike ou du mot a n ne le sning ou le style IN. Ok? So vi förstår att ha en lager control menar att och check att va du är på din datasystem är lik att va är fysik på plats. Lite förklaring. Vi kan inte kontrollera bara per värdier. Väldigt enkel exempel. Du är forskjellig värden A, B, C, D. Alors, 1, 2, 3, 4. Ou tu as summiting pour data system. Verdien ar 86 dollars ou kroner. So, daradu. Men, pour den, sommar ulik. Mais il practice du ar den. Ou de ar ulik. Men total va dire à lik 16 17 sauvir 86 so from an rent economic standpoint de big to a accurate sum mais du ar job logistique des meneurs du job mais opération ou d'un qu'une de somme tringue fier exemplaire of article B no ou du ar factice tout pour la gueule da a dû être problème. So vi motel varer. Ok? De ar est le point du mot go pour la guerre vel de oft foro check at information du ar pour din data machine ar va ar accurate pour la guerre. Mais vi kan ikke se at Ikel article a pour la gueule à l'ikeviti. Ok, du ska l'ikebruk, sumuye penger, sumuye l'iketid po el ting. Ok, vis du ar article som koste tue tu sen kroner, ou article som koste tu kroner, du kan ikebruk sumuye tid po bege. Ok? Det är dumt och brukt ganska mycket tid för att tälla vurmångös kru du har. För att en kru kostar bara 2 kronor. Eller du brukar skru 5 gånger i året. Så det är ingen point att tälla hela tiden vers kru som finns i boxen.
So, spørsmålet er hva du kan vi, hvordan kan vi måle viktigheten? Ok, jeg understreket to grunn. Pris, hvor forbruk av den, det kan bli to ting. En eksempel, artikkel er artikkel som koster mye. Viktig, når vi ser artikler, det mener veldig viktig artikler, det artikler som koster mye, og som vi bruker mange av. Eller det kan bli, det koster ikke så mye, men som vi bruker utrolig mange av. Så motsatt side har vi C-artikler, som vi bruker nesten aldri, og som koster nesten ingenting. Ok, og ok, som vi var veldig flink, vi kalte B-artikler, artikler som er innimellom. Ok, så nå vi har beskrevet tre forskjellige sort av artikler, A, B, C. Så vi har nå såkalt ABC-analyse. Og vi kan bruke mye ressurser på A, litt mindre på B og nesten ingen på C. Ok? Så vi har mest fokus på artikler, mindre på B og minst på C. Hvorfor kan vi gjøre det? Hvorfor kan vi gjøre det? Fordi vanligvis vi har hva vi heter en Pareto-kurve. Ok? Med en vanlig ting, vanlig rules, det er at 20% av alle artiklene er lik til ca. 80% av eller kostnad, innkjøpskostnad. Ok? Så det fungerer i nesten hele livet. Hvis du sjekker på musikkene, 20% av singer produserer, selger 80% av hele musikkalbum. Det fungerer sånn. Fordi vi jobber om veldig få produkter. Så, som vi har den Pareto-kurven der, hvor de 20 mest dyre og mest brukte 20% av de 20% av de produkter er de mest brukte og de reste, og derfor er det til 80% av alle innkjøp kostnader. Den mønster etter følge Pareto-fordeling, hvis vi heter det. Så det er den veien sa, vi snakker om Pareto-lov, mener at 20% artikler står for 8% av omsetning, mener at det heter artikkel A. 30% d'articles store for 15% d'omsetning, ou des 6 15 6 articles d'ailleurs 5% d'omsetting. Donc, d'ailleurs, il que point de mot, d'ailleurs, il que nous point au bruit que tid pour 50% of the lager, vous dites que c'est pas le 5% d'omsetting. Ok. C'est. Så det fungerer i ganske mange områder, men selvfølgelig det er ingen regel uten unntak, så du må alltid sjekke. Ok? Hvis du kommer du bare sier ja, vi har en Pareto-lov, og du bare brukt veldig få tid på artiklene som er faktisk veldig viktige, da det er alt feil. Så du må sjekke at du følger Pareto-lov. Så hvordan utføre en ABC-analyse? Finn årlig omsetning for hver artikkel basert på prix, inntekt og antall etter brudd. Ok, så du sjekker hva koster artiklene og hvor ofte de brukte.
du Ranger article 9 était Orly Umseltin. Au du règne Antal of Umfest setting, so du preuve au finut first, di fin de tue first, et au pot d'un somal d'un 30% of the article de en heter somal et au pot ou pour d'un ou et au pot pour classe 16 et meneur à des 15% au dur un classifié série. Ou un exemple comme Snart pour Nestemondag. Ok. So, Tishlut, via Rubgev, tre fire femme au sexe fra la rebuka, si de tuen au tue tout, mais il y a quand je tout faille, faut dire, il y a Udgov, tue sexe Udgov, so de quand que ça me faut dire, mais chaque comme capital femme sont être lega steering capital ou da du can faut ça me gaver ou viscal a lit analyse. Ok, that's all folk.